Nå er det da lysprøve. Skal vi se, backstage. Plumbo. Her var det. Hei! Hei! Hallo! Er det edru, eller? Nei. Nei. Skal vi se, er det godt her, da? Pottis, cola. Den tenker jeg tar med meg. Hasse, er du klar? Vi er klare, og vi er glade. Tjohoi! Like glad. Liker du det? Du er det. Du er like glad. Ja, like glad. Nei, jeg er ikke det. Her har vi Rune. Ny. Han elsker Brengels. Ser ut som. Oi. Oi. Det er over 20 betaler nå, og klokka er faen med 11. Ja, nei, det er rått. Det er helt rått. Helt rått. Så spiller vi for cover. Ja. Og så er det 20 kroner inn. Ja, så splitter. Skal vi prøve noe nytt? Nå har vi fått sånn der in-ear, eller små høyttalere inn i øra, som gjør at vi hører det vi driver med. Og det er litt kult, Elstad har også. Hæ? Ikke du da? Jo. Neida, vi har fått høre. Neida, det er ikke sånn. Nei, vi hører på P4, for vi gidder ikke høre på vår egen musikk. Sånn er det. Nå skal vi på. Jeg filmer når vi går på scenen. Dette blir rått. Sinnssykt bra kveld! Et sinnssykt bra publikum! Jeg håper vi får lov til å komme tilbake!